Advokatfirmaet Skomvær DA ble stiftet i 2010 og teller nå 7 advokater, både mannlige og kvinnelige og 2 kontoransatte. Vi er alle allmennpraktiserende advokater med både overlappende og forskjellige fagfelt. Det gir oss en bred slagkraft på de fleste rettsområder. Vårt mål er å gi god, personlig service, og vi tilbyr erfaring og effektivitet, og selvfølgelig kunnskap. Når rett skal være rett, kontakter du Skomvær DA.